Hejsan, jag ska nu visa dig kontoret mitt. Låt oss begynne her, hvor dagen ofte starter. Altså, i denne sofaen, fremfor dette amerikanske flagget, starter gjerne dagen med en kopp kaffe. Som dere ser, her borte mitt workshop, mitt kreative verksted, mitt kontor, mitt arbeidssted. Herifra skaper mine filmer, herifra skaper mine reportasjer. Det her det skjer. Det denne telefonen som gir meg oppdrag. Denne telefonen, det her de viktige avgjørelsene da, altså. Pressinformasjon, du prater med Losvik. Alright, dette mitt kontor. Det her avtjent min verneplikt. Det her jobber og slit. For konge og fedreland, dere vet å nyte over og ut.